Søylen, den er mitt liv. Stengruppene er som akkorder. Søylen er min religion, sa Gustav Vigeland til sin venn Hans Dedekamp. Vigeland utdypa aldri, men hva kan han ha ment med det? Jeg tror du sier det, han utdypet aldri, og vi som jobber litt med Vigeland, vi lurer selv. Så personlig tenker jeg at det er både irriterende og inspirerende. Han, det er irriterende fordi han ikke vil gi oss noen ledetråd. Men samtidig så er det inspirerende fordi han nettopp ikke gir oss noen ledetråd. Det gir oss som betraktere mulighet til å tolke et så stort verk som monolitten. Som består jo av bare i seg selv 121 figurer. Monolitten er jo sammen med fontenen de to første tingene som kommer hit. Han fikk jo muligheten til å reise det. Det ble bestemt av kommunen i november. Og han ville egentlig ha den sammen med fontenen på gressplenen foran museet. Men så ble det foreslått for ham om han ville ha den her. Etter hvert sa han ja, og resten er historie. Så den granittblokken som han hadde tenkt plassert på Jernbanetorget, den tok han med hit, og den kom hit i februar 1927, etter en ganske lang og strapasiøs tur. Her ser vi monolitten, og den måler sånn ca. 17 meter i sin høyde, 121 figurer. Og den er omkranset av granittgrupper på denne sirkeltrappen. Så du kan si at monolitten tar opp i seg noe av det samme som både fontenen og broen gjør. Mennesker i ulike situasjoner og posisjoner. Og jeg vil si at den tar opp i seg de mellommenneskelige forholdene. Hvis man tenker at broen har en, sånn, horisontal linje, en fontene med en mer sirkulær form, så og gjentas det sirkulære, og da også det vertikale i monolitten. Så det er en slags helhet i dette her. Og den har jo også en veldig sånn himmelstrebende karakter med sin vertikalitet. Den består av både unge, gamle, levende og døde i disse gruppene. Så det kommer litt tilbake til det som Vigeland snakket om. Altså, dette er min religion, eller søylen er min religion. Så kan man jo tenke at det har en viss grad av religiøsitet i seg. Også fordi at man kan ikke se bort fra at Vigeland har tatt med seg noe av sin barnekristendom. For han var han vokste opp i et veldig religiøst hjem og leste billedbibel som han også ble sterkt inspirert av. Så noe av det ligger nok der, tør jeg mene. Det er mange følelser her, og vi ser også at Vigelandsparken vekker mange følelser. Hvorfor er skulpturen nakne? Jo, det var fordi at han ønsket ikke at de skulle knyttes til en bestemt tid. Så ved å gjøre dem nakne, så gjør han dem tidløse, men også klasseløse. Fordi hva slags klær skulle man ha på dem? Skulle det være for den overklassen, middelklasse eller arbeiderklasse? Så nettopp det gjør dem jo ikke knyttet til en bestemt klasse. Og de gjør dem da, sånn sett, nettopp klasseløse, tidløse, men ikke betydningsløse, vil jeg si. Hvordan ble egentlig monolitten til? Den har en ganske lang historie. Han hadde ønske om å plassere den på Jernbanetorget i forbindelse med en utsmykkingskonkurranse. Den lange historien kort, så ble den skjønnhetsrådet i daværende Kristiania kommune takket nei. Men Vigeland beholdt ideen. Han fikk muligheten til å kunne reise den foran museet i Nobels gate da den avtalen var gjennomført. Men så var det at han ble forespurt om man kunne tenke seg å plassere monolitten og fontenen nord for Frognerdammene. Det var en forespørsel som kom i 1922, og i 27. november 1924 så sa kommunen ja. Det fikk han lov til. Og da begynte jo arbeidet. Den skulle jo fraktes fra Iddefjorden ved svenskegrensen. Det gjorde den da fra, det skjedde i september 1926. Og oktober 26, så begynte de å frakte den fra Bestumkilen, sånn virkelig meter for meter. Og så kom den hit i februar 27. Den ble liggende i nesten halvannet år, så ble den reist i vertikal form i dagene 1. til 15. august 1928. Så da ble det etter hvert bygget et hus rundt monolitten. Og så fikk de fraktet opp en gipsmonolitt, som er identisk i størrelse og form, som sto ved siden av. Og så var det tre mann
så han begynte å hugge begynnelsen av august 1929 og holdt på frem til sommeren 1942. Altså i 13 år var det 3 mann som hugget. Det tok 13 år å hugge monolitten. Hvordan foregikk det? Det foregikk på en ganske gammeldags måte. Det var bruk av hammer og meisel, men også litt mekanisk utstyr. Men det er hugget. Det er 3 stenhuggere, altså i hovedsak 3 stenhuggere som har jobbet. Altså Jønsson, Kjær og Bro, som var en nordmann, svensk og en danske. Så virkelig god gammeldags arbeidsmåte. Vigeland brukte jo modeller, levende modeller. Men det er få av de vi vet navnet på. Men her finner vi en av de. Ja, vi vet det, for det er i en av de granittgruppene så er det, ser vi en gammel mann som sitter på knærne, og han blir mobbet av 2 gutter. Jeg tror vi kan si at det viser noe av, la oss si, menneskets ondskap. At man mobber de som er svakere. Og den mannen, det vet vi, er han heter Elias, eller heter Elias, og var fra Mandal, ble kalt Elias i Ponsen. Han var det man da kalte tilbakestående, og hang litt rundt Vigeland fordi han ble beskyttet av Vigeland. Skal vi gå opp og se? Ja, la oss gjøre det. Vi står jo her ved det ferdige produktet, den ferdige monolitten. Men skal vi ta en tur ut på Vigeland-museet? Ja, det synes jeg vi skal, for da kan vi se gipsoriginalen i 3 deler. Og det er jo ikke langt heller. Vi kan jo bare gå dit. Der er tårnet på museet, og der finner vi også urnen til Vigeland. Men vi går til monolittsalen.